Tusen takk, president, og takk til statsråden for svaret. Jeg er særlig glad for at statsråden brukte deler av innlegget sitt på det som handler om saksbehandlingstid. Fordi at den siste tiden har jeg hatt møte med mange utbyggere og innbyggere og boligutviklere, og mange av de som er bekymret for hvordan det går med boligbyggingen i landet. Og en av de tingene som kommer opp ofte, president, er at saksbehandlingstiden er for lang. Men ikke bare det, selve saksbehandlingen er også oppleves som uforutsigbar. Derfor så er jeg glad for at statsråden brukte tid på dette, men jeg vil gjerne bruke litt mer tid utover i debatten på den problemstillingen. Fordi da Høyre satt i regjering, jobbet vi jo aktivt med å øke boligbyggingen i Norge, og noe av det vi satset på var jo i hvert fall å gjøre byggesaksreglene enklere, slik at saksbehandlingen kunne gå raskere, men også digitalisering var et viktig grep. Men vi ser jo nå at i hovedstaden så har jo saksbehandlingstiden økt fra 4 til 5 år, fra 2020 til 2021. I tillegg har strengere krav til boligselgere ført til flaskehalser i boligmarkedet og færre boliger på markedet. Så vil jeg forte meg å si at det er ofte slik, og det har også jeg sett, at det kan godt være at det er mangelfulle søknader som gjør at saksbehandlingen tar lang tid, og noen av de grepene man har innført når det gjelder avhending og så videre, så det tror jeg kommer til gode til forbrukeren. Men vi må samtidig sørge for at dette ikke blir flaskehalser, president, og særlig i Oslo så er jo saksbehandlingstiden i planen byggestaten økt dramatisk langt utover de tingene jeg nevner som kunne hatt en påvirkning av den normale sorten. Så det jeg vil gjerne utfordre statsråden litt på er, hvordan kan man gå frem, og hvordan vil statsråden selv ta initiativ til å få frem litt mer kunnskapsgrunnlag om hvorfor saksbehandlingstiden er så lang i veldig mange kommuner? Og vi hører jo fra mange, og det er jo da en gjengivelse, president, så skal ikke jeg si at det er empiri akkurat nå, men det er en gjengivelse av mange møter. Og det er at flere søkere opplever at de får tilbake et svar på saken sin, gjerne rett før fristen for behandling går ut, der hvor man melder tilbake at søknaden er mangelfull, eller man må ha flere opplysninger for å behandle søknaden. Og dermed så slipper jo kommunen unna saksbehandlingsfristen, og nye 12 uker begynner å løpe. Det er et problem som har vært meldt fra mange kommuner, og jeg håper at statsråden kan si litt mer om hvordan vi alle kan bidra til at vi reelt får behandle sakene raskere, og at mangler blir meldt tilbake samlet og raskere. Altså vi får opp saksbehandlingstiden, president. Eller får den ned, selvfølgelig, men opp farten. Da er det oppklart hvilken retning den skulle ta.